Sier du ifra? Ja. Da står det på deg. Du skal ikke se det. Ja. Bare stopp. Ja, men det går jo. Hæ? Du må be meg stoppe. Jeg ropte stoppe. Nei. Jo, jeg gjorde det. Stopp, ser du. Men jeg ropte jo til deg stopp. Nei. Nei. Du sa ikke stopp. Du stopper min, du vet. Du sa stopp. Du står og ljuger meg i trynet. Du står og ljuger meg til trynet. Må dette erstattes? Har du noe pris på det? 15 000 kroner røra. Jeg kan se om det ligger noe førerkort eller noe inne her. Jeg rører den ikke. Men luft er fra alle. Nå har jeg navnet. Nå kan jeg gi deg kaffe. Frekk jævel, bare fordi dere i Nord-Norge ikke klarer å rygge med henger. Du skal slippe på ryggen hvis du bare kan stå der og passe på så jeg ikke krasjer det. Fram! Ja, jeg kjørte fram. Er det fram? Ja, men jeg kjører den veien. Nei, det er ikke. Han ber meg bare rygge på, og så treffer jeg. Men du må jo si stopp. Du har vært i 15 000 der. Men hvorfor sier du ikke stopp? Du, jeg sa at du må kjøre fram. Ja, jeg kjører jo rett fram, men. Fram er jo for faen den veien! Du rykker den hvor jeg er fra. Jeg er fra Sør-Norge. Det høres jo faen ikke ut som du vet forskjell på fram og bak. I Nord-Norge, fram. Den veien. Ja, i Sør-Norge er den veien vi kjører fram. Vent da, jeg skal ta bildet av meg. Du tar faen ikke bildet av meg. Ryk og reis. Ja, for dette her skal ikke jeg betale. Jeg kommer til å legge ut deg som kriminell på Instagram hvis ikke du kommer nå og gjør opp regningen din. Nei, det er klart. Han skal betale. Jeg skal ikke betale noe av det her. Ja, nå må du betale. To tattetrykk, så har du lagt ut som en kriminell. Ja, ikke ødelegg den døra også. Det er ødelagt å gjøre den. Faen, stek meg riv høy. Ok. Har du lyst til å bare, kan du bare stå og bare, kan bare glede meg? Stopp litt. Kjør. Nei. Stopp. Ha. Helvete. Har du lykket med henge så? Nei. Nei. Skal jeg hjelpe deg? Gjerne. Takk. Hvem er det som stod på en kjapp? Jeg vet ikke. Ja. Det var en dør til 15 000, da. Var det du som kjørte i? Det var han som kjørte i. Jeg har fått her. Du lykket bak på det. Du ser hvem som satt i bilen. Du, ikke kjør deg. Du satt i bilen. Det er din bil. Er det min bil? Jeg er jo bare her. Du så hvem som satt i bilen. Jeg har min bil her. Jeg kom ut av bilen. Ja, jeg satt i den doden jeg spurte om, men han skulle bak hit. Han kom og skulle bygge inn der, så spør han. Du, vi snakker minnestemmer. Jeg skal faen meg gi deg ingen stemme. Nei, du. Du, hør nå. Ja, men nå må du høre. Gud, det er stort!